Da gjør vi oss klar til start på 1000 meter. Da har vi fire par vi skal avvikle. Har de første parer, det blir en Kjell Gullteig I indre bane. Han skal gå mot en Gunnar Flenstad I ytre. Så snart de I gang, så starter vi. Kjell åpner på 22,9, Gunnar 23,5. Passeres 600 meter, Kjell 1.002, rundetid 37,3. Gunnar 1.02 blank, rundetid 38,4. Da vi I mål, Kjell 1.38,57 og Gunnar 1.42,59. Da vi på det andre parer, der har vi en Jarle Håbrekke I indre. Skal gå mot en Ragnvald Vollan I ytre. Jarle åpner på 23,3 og Ragnvald 24,9.
Det passerer 600 meter I Arle 1.02.1, rundetid 38.7, Ragnvald 1.04.8, rundetid 39.9. Da var de I mål, og Jarle fikk tida 1.42.91, og Ragnvald 1.47.53. Da vi klar for det tredje paret. Der har vi en Alf Jølga I indre. Skal gå mot en Arild Kotte I ytre. Arild åpner på 21.2 og Alf på 22 blank. Passerer 600 meter, Arild 56.2, rundetid 35 blank, Alf 57.5, rundetid 35.4. Da var de I mål. Arild 1.33.55, og det ny personlig rekord. Alf 1.35.77. Da skal vi over på fjerde og siste parer. Det en Torbjørn Brandtzæg I indre. Skal gå mot Marita Sten I ytre. Torbjørn åpner på 23.2 og Marita 24.2. Det passerer 600 meter, Torbjørn 1.003, rundetid 37.1, Marita 1.026, rundetid 38.3.
Da var de I mål. Torbjørn på ny pers. Nye personlige rekorden 1.37,23. Marita I mål på 1.43,28. Og med det så vi ferdig med klubbløp nummer 2 for sesongen. Takke for oppmøtet, og så ønsker vi alle sammen tilbake om 14 dager. Alle sammen tilbake om 14 dager. Takk for I dag.